Det er jo nå ikke et år igjen til stortingsvalget. Det er faktisk ikke mer enn et halvt år igjen til kongressen. Så det er mye foran oss nå, mange begivenheter hvor vi også skal diskutere politikk og hvor politikken vil stå sentralt. Men når vi starter en innledning på en faglig politisk konferanse, så er vi også nødt til å se litt rundt oss. Vi kan jo selvsagt ikke bli så navlebeskuende eller egoistiske her oppe i denne vesle bergnatten, at vi ikke også har et blikk på hvordan det står til ute, og ikke minst i Europa, hvor veldig mange av våre kamerater har helt andre problemer å slite med, hvor arbeidsledigheten fortsatt øker, og det er det som er så skremmende, at fortsatt så er det økende arbeidsledighet. Vi ser også til og med i Sverige så øker arbeidsledigheten. Den øker også blant ungdom, og det er underliggende trekk i utviklingen i mange europeiske land som må bekymre oss også her hjemme, fordi at selv om det går veldig bra her hjemme, så fortsetter dette sånn som vi ser i dag, så er det klart at overslagseffektene også inn i Norge kan bli større, i og med at EU er jo også det viktigste markedet for våre varer og tjenester som vi eksporterer, og betyr veldig mye for den økonomiske utviklingen vi har hatt så langt også i Norge. Og da er jeg faktisk ganske sikker på at alle de som nå er rammet av denne krisa ute i Europa, hvis de hadde vært i Norge nå og hadde anledning til å stemme, så tror jeg de hadde stemt rødgrønt alle sammen. Og det som er europeisk fagbevegelses svar og den diskusjonen vi har nå når vi er ute i Europa på møter, det er jo nå å etterlyse en politikk som skaper vekst og igjen tro på framtida. Tenk dere det, et samfunn som ikke altså har plass til den ungdommen som kommer ut av skolen, altså i Spania og Hellas er jo arbeidsledigheten blant ungdom nå over 50%. Hva det gjør med et samfunn, hvor ineffektivt et sånt samfunn er, som ikke altså har plass til denne ungdommen, og ikke har altså behov for denne arbeidskraften. Så det må vi hele tiden ha med oss når vi også diskuterer norsk politikk, og når vi diskuterer også i det fagligpolitiske settingen. Og det er jo ikke det at det går såpass bra i Norge, at vi har penger på bok, men det er jo også fordi at vi har ført en økonomisk politikk for sysselsetting, for arbeid, og vi har altså hatt muligheten, og vi har gjort det motsatte av det vi ser nå ute i Europa, hvor de kutter ned offentlige budsjetter, kutter i lønninger, i sosiale ordninger som virkemidler. Så har altså vi hatt muligheten til å gjøre det motsatte. Vi har brukt faktisk de offentlige budsjettene, et sterkt offentlig sektor, for å stimulere også inn i privat sektor for å holde sysselsetningen. Det var jo en suksessfaktor når vi gjorde det igjen i 2008, og som har gjort at vi har greid oss da veldig bra gjennom denne finanskrisen. Og vi blir altså da kåret stadig vekk til verdens beste land å bo i. Det var et engelsk tidsskrift som gjorde det sist. Da var det tre nordiske landa som kom først, Norge, Danmark og Sverige. Og det sier jo selvsagt også om den nordiske modellen i seg selv og i sin helhet. Men at vi i Norge har den situasjonen vi har, det skyldes jo selvsagt også økonomisk politikk og den måten vi bruker den økonomiske handlekraften til og på. Og det er litt av den norske modellen som jeg mener da er en del av denne suksessen. At vi da har en situasjon som for oss i LO er veldig bra. At vi har høy sysselsetting. Vi har altså hatt rekordhøy kjøpekraftsøkning i de siste 10 årene. Vi har lav inflasjon, lav rente.
Og vi har altså også en mulighet til å fortsette å utvikle dette samfunnet sånn som vi ser i dag også fremover. Så er det klart at fra LOs side, så når vi diskuterer faglig politisk, så er det jo, må jo vi også ha forventninger til Arbeiderpartiet i det faglig politiske. Det er jo sånn at vi har jo ikke løst alle samfunnsproblemene i dag og si at nå kan vi bare la det være som nå, så går alt så bra. Vi må også vite, vi må også ha ambisjoner om hva skal vi gjøre i neste stortingsperiode. Og arbeid til alle og en aktiv næringspolitikk står høyt i LO. Det betyr at vi forventer jo at Arbeiderpartiet nå også gir klart signal hva de vil med olje- og gassvirksomheten, også nordover. Og det vi forventer, det er jo at vi nå får en konsekvensutredning også av Lofoten og Vesterålen i starten på neste stortingsperiode, og at Arbeiderpartiet har klare holdninger til det. Det skylder vi faktisk også våre kamerater og medlemmer oppe i nord. De har krav på de samme mulighetene som alle andre langs norske kysten har hatt og får. Da tenker jeg også på nordområdene i Troms og Finnmark. Det er et punkt som jeg mener er viktig at vi får klarert. Og Trond, du må få denne mineralstrategien på lufta så i god tid før stortingsvalget, sånn at vi virkelig ser hvilken enorme og fine ressurser som vi fortsatt har, som vi kan videreutvikle. Og da snakker vi faktisk om først og fremst de nordligste fylkene. Det er et viktig element for oss. Og Erna i Arbeidsmannsforbundet er veldig utålmodig på å få det på plass, fordi at det betyr mye for oss. Arbeiderpartiet må være klar på å stå på dette med nettolønnsordningene for sjøfolk, for å holde norske folk på norske båter. Og nå har vi altså holdt et nivå på det som har stått statisk lenge, og nå må også Arbeiderpartiet ha litt mer ambisjoner å utvikle nettolønnsordningene. Og vi må også diskutere om vi også skal innordne NIS-registret i denne sammenhengen. Det statlige eierskapet må og skal stå sentralt i det næringspolitiske. Hvordan vi skal forvalte det. Og det må være en sak som Arbeiderpartiet selvsagt er veldig klare og tydelige på. Hvordan vi skal forvalte våre ressurser og verdier som ligger bak det statlige eierskapet. Og vi har det lenge ønsket, og Fellesforbundet har nå kommet opp med forslag. Vi ønsker fortsatt å styrke det statlige eierskapet og eierskapskapitalen, fordi at vi har sett i alt for mange eksempler at når et større selskap i Norge skal selges, om det er fra Orkla eller andre plasser, eller om det skulle vært et statlig selskap, så er det ikke norsk kapital og norsk risikokapital som er tilgjengelig. Det er i det store og det hele utenlandsk kapital. Og det mener vi er feil i mange sammenheng. Det er å ha satse på at vi kan ha et hånd om viktige nasjonale bedrifter, viktige bedrifter som betyr mye for distriktene våre, og som er en vesentlig del av norske næringslivsporteføljen. Og jeg mener vi har så gode eksempler dere på et samarbeid mellom statlig og privat kapital, også statlig, privat og utenlandsk kapital for den saks skyld. Men vi ser at det er ingen andre i norske eierskapsmiljøer som kan fylle den rollen som vi ser staten har i dag, og som vil staten også ha i fremtiden. Så har vi dette med sosial dumping. Det vil være en viktig kamp for både Arbeiderpartiet og LO, og vi har gjort veldig mye. Og jeg har lyst til å si at er det et område hvor det virkelig er levert, så er det jo på dette området her. Dere har levert 100% av det vi har bedt om. Og Anette, det er bare ett område som vi var uenige om, og det var ja, vikarbyrådirektivet, hvor vi mente utifra en sånn usikkerhetsfaktor at det var bedre å ikke implementere, men vi sa stilte krav til en eventuell implementering. Og så kan vi jo si da at når vi ser i dag med det som
dere har lagt til grunn med implementering av forsikringer om at eksisterende lovverk skal fortsette, alle de tiltakene som er kommet, ja, så er det ikke vi som nå har problemer med vikarbyrådirektivet. Det var de som gjerne ville ha det. Altså arbeidsgiverne, som nå plutselig har finnet ut hva likebehandlingsprinsippet i realiteten betyr. Jeg har aldri vært i tvil om det. Heller ikke Arve Bakke. Men det virker som det er noen andre som plutselig ikke har skjønt helt det der. Og det er klart, vi er nå veldig glad for at vi også har fått sikret dette i tariffavtalene ved at Arve og Fellesforbundet kjørte den saken på vegne av oss alle sammen i årets tariffoppgjør. Og det er ikke mye å gå på der, Arve, nå. Vi har de bestemmelsene vi trenger, vi nå. Men da skal vi også være så ærlige med oss selv at nå må vi også i fagbevegelsen, i LO, i forbundet, gå ut og også gjøre jobben og bruke de tiltakene aktivt og bevisst for å nettopp ta kampen. Jeg mener at vi har aldri hatt så kraftfulle virkemidler noen gang for å ta kampen opp mot sosial dumping som vi har nå, i samarbeid med denne regjeringen igjen. Så det skal du ha en stor takk for, at dere virkelig har levert på den måten som dere har gjort. Og det sitter mange her som skulle vært takket i tillegg, men du får ta takken med deg til de andre også. Og det betyr jo at når vi nå skal diskutere EØS-avtalen, så skal vi jo gjøre det på kongressen. Og det har vi aldri vært imot. Det var faktisk LO-kongressen i 2009 som krevde denne utredningen som nå foreligger i 10 bind, holdt jeg på å si, i alle fall i 1000 sider, var ganske tjukk, som nå ligger til behandling i Stortinget. Om EØS-avtalens virkninger. Og vi har diskutert det i 2005, og vi har diskutert det tidligere, det skal vi også gjøre nå. Jeg skal ikke foregripe den diskusjonen, og vi har fått mange forslag, men ikke på langt nær så mange som du kunne få inntrykk av du skulle få på det tema når du har hørt debatten i en periode. Og det har alltid vært sånn at det har vært mange som har vært imot, ikke bare medlemskapet, men også mot EØS-avtalen. Vi har i alle fall to politiske partier som alltid har vært imot. To av dem sitter i regjeringen. Vi har en egen organisasjon som alltid har vært imot, Nei til EU. Og vi har selvsagt også mange medlemmer, både i partiet og i fagbevegelsen, som kan også være imot. Men jeg er ganske sikker på at når vi skal ha debatten, så skal vi ha en brei og god debatt som handler om hva er EØS-avtalen, altså den største internasjonale avtalen dette landet noen gang har inngått, virkninger og betydning, og hvordan skal vi forholde oss til det i fremtiden. For LO så var det at EØS-avtalen, det ble jo alternativet til medlemskapet. Vi sa nei til medlemskap, men vi sa ja til EØS-avtalen. Og EØS-avtalen har vært grunnlaget for LOs europapolitikk helt frem til i dag. Og vi verra det frem til kongressen. Og så skal vi ta debatten, og jeg tror vi skal kunne håndtere den på en skapelig og god måte også under kongressen. Det føler jeg meg trygg på. Så er det mange ting i den sammenhengen, Anniken, som er viktig å følge opp. Det er noen ting som ikke er levert ferdig. Det ene er lettere å allmenngjøre tariffavtalene. For allmenngjøringen er et viktig verktøy for oss i kampen mot sosial dumping fortsatt, selv om vi har fått likebehandlingsprinsipp. Så er det tiltakspakka for vikarbyrådirektivet, kollektiv søksmålsrett, et eksempel. Og vi har flere ting der som du skal levere på. Og jeg regner du kanskje sier litt om det senere. Vi har god dialog med Anniken og hennes, Jan-Erik, som også har stått sentralt i dette arbeidet gjennom mange år. Så føler jeg, god trøkk på det. Så er det anbudsskiftet i forbindelse med både offentlig og privat sektor. Da ønsker vi også å få utvidet dette med reglene om virksomhetsoverdragelse for å sikre de ansattes rettigheter,
For tenk dere det, så mye som nå blir anbudsutsatt, både privat og offentlig sektor, hvor anbudene mange ganger har gått på kanskje 2 års anbud. Vi fikk jo forlenge anbudsprosessene i blant annet innenfor rusomsorg og dette her, det var en tid tilbake. Men det er ikke så veldig lett å bygge opp et godt klima i en bedrift. Samarbeidsrelasjoner og alt det som vi kjenner fra liksom stasjonære, ordinære bedrifter, hvis du vet at du ikke har mer enn 2 års perspektiv og 2 års horisonter. Og de ansatte blir ofte kasteballer. Og det har vi sett innenfor buss og andre. Når vi får dette med virksomhetsoverdragelse inn i anbudsprosessen, så sikrer vi de ansattes rettighet på en helt og mye bedre måte. Et annet område som jeg mener også er viktig, som Arbeiderpartiet må være liksom frontpartiet på, det er boligpolitikken. Vi må ta inn over oss at en av de store forskjellene i Norge i dag, det er jo hvem som har råd til å kjøpe seg bolig, og hvem som ikke har det. Og det er jo ikke noe tvil om at det priser alt, ikke minst i pressområdene, de er så høye at det er veldig vanskelig for ungdom, for førstegangsetablerende og i vanskeligstilt å komme inn i disse markedene. Så vi må ha en politikk hvor vi bruker Husbanken. Og der har jo regjeringen gjort allerede, levert mer penger, men Husbanken mener jeg fortsatt er et meget viktig instrument for oss å videreutvikle i en aktiv boligpolitikk. Vi må se på å ha sterkere rolle til kommunene, sånn at kommunene også leverer handlingsplaner, særlig i presskommuner, for boligbygging, for å ta tak i den problemstillingen. Vi må ha flere utleieboliger, vi må bruke de reglene og systemene som ligger i Husbanken i samarbeid med kommunene, og kommunene må ta et større ansvar for dette her. Det er klart at hvis Oslo kommune og politikerne i Oslo hadde brukt like mye ressurser som de har gjort for å bygge ut Bjørvika og rundt operan når det gjelder luksusleiligheter i forhold til å bygge leiligheter for folk flest i Oslo, så hadde det vært mer boligbygging i Oslo også. Og det handler jo ikke om nødvendigvis å ta Oslomarka, men det handler også om samarbeid med omkringliggende kommuner for å få satt dette ordentlig på dagsorden. Og vi mener jo fortsatt at det må øke muligheten til å stimulere ungdom til en form for boligsparing. At det fortsatt er et viktig virkemiddel. Og vi må ha flere studentboliger. Vi får jo tusener av nye studenter hvert eneste år. Og det er klart at det så store andel av studentene som flytter inn til de store studiesentra må gå ut i det ordinære boligmarkedet, så er de jo med på å legge press på det boligmarkedet også. Når vi ser at 3, 4 og opp til 7 studenter går sammen i å leie leiligheter, ikke sant? Fordi de ikke har alternativer, så er det en del av boligproblematikken som vi er nødt til å ta alvorlig. Så er det et område som jeg mener hverken LO eller Arbeiderpartiet aldri kan gå på akkord på, og det er fattigdomsproblematikken. I et samfunn som Norge så vil det alltid være selvsagt noen som faller utenom. Det kan være rusproblemer, det kan være andre sosiale forhold. Men vi må sikre at vi har et godt sikkerhetsnett. Og det er ikke det at ikke det sikkerhetsnettet er godt i dag, eller det er nok antagelig noe av verdens beste. Men i verdens rikeste land så kan vi bare ikke være fornøyd så lenge vi har fattigdomsproblematikk blant barn, blant ungdom som faller ut av skolen, som det viser seg at det skaper også et sosialt problem senere i livet. At vi har jo statistikker, vi vet hva dette handler om, og vi må bli enda bedre. Og jeg er veldig glad for at mye av den politikken som er lagt til grunn nå, i arbeidsmarkedstiltak, i den nye uførepensjonen som kommer, alt skal stimulere til mer fleksibilitet, større grunnlag for å få folk fra en passiv situasjon over i en aktiv situasjon. Og vi skal selvsagt bruke IA-avtalen for alt det den er verdt, når det gjelder å arbeide i trepartssamarbeid for å få også arbeidsgiverne og arbeidsplassene til å stille plasser til rådighet for de som har falt utenfor i en eller annen sammenheng.
Men jeg mener kanskje et av de viktigste problemstillingene, det er at vi må ta tak i utdanningspolitikken og skolepolitikken, og ikke minst i grunnskolen og videregående. Vi kan ikke akseptere det store frafallet som skjer. Og vi ser at det der de går inn og virkelig gjør noe, så får de faktisk også gode løsninger. Det er ikke sånn at de som faller ut av skolen nødvendigvis er hverken dumme eller ikke ønsker og har framtidsutsikter, men de faller utenom av forskjellige årsaker. Fanken, jeg begynte å jobbe når jeg var 16 år, jeg hadde det vært i dag, så hadde jeg dette ut av skolen, da hadde jeg vært en av de der. Det handler jo om å bruke de ressursene som også den ungdommen er. Og da er vi nødt til å ta tak i det. Jeg kunne sagt mange ting om ting som jeg mener vi må også stå på front og gjøre og gå inn i neste stortingsperiode om. Men tida faller for kort til det, men dette var noen eksempler. Hvis vi ser da det politiske bildet, da, for å gå litt over på det, for det at vi er jo i en situasjon hvor for første gang gjennom flere målinger så har altså Høyre og FRP hatt flertall alene. Og den nye politikken, det er jo at Høyre så klart vil regjere med FRP. Og Kristelig Folkeparti på den andre siden nå ikke har noe særlig forskrankninger om å også kunne regjere i en sånn setting. Det er jo et nytt politisk bilde som vi må ta alvorlig. Så sier kommentarer, politiske kommentatorer som mener og sier noe om dette politiske bildet. Ja, problemet til den rød-grønne regjeringen er slitasje. Ja, det tror jeg vi bare skal akseptere, at det sånn er det alltid i politikken, at man får en viss slitasje når du har styringsansvar gjennom så mange år. Men så sier jeg en ting til. Folk vil ha en annen politikk. Og da får jeg i hvert fall litt spørsmål. Da må vi jo stille, hva annen politikk er egentlig folk vil ha? Hvis vi ser grunnleggende på den situasjonen vi har i Norge, ja, vi kan gjøre mer på helsesiden. Jeg har vært igjennom en del andre ting. Det er klart vi har en del oppgaver vi kan gjøre bedre. Hvis det er det det handler om, så er det jo mer spørsmål om hvem har du tillit til at gjør den jobben best? Er det den regjeringen som nå sitter som har den rekorden? Og det viser til gjennom snart 8 år? Eller er det da en borgerlig regjering som for første gang skal ha med seg altså FRP i en regjeringssituasjon? Hva er det folk vil ha annerledes? Det er det jeg mener er et spørsmål som vi også er nødt til å stille. Det er det vi er nødt til å gå inn i debatten med. Hva er det egentlig folk vil ha annerledes? Vil de ha store skattelettelser? Er det så fordømt det viktig for LOs medlemmer at Stein Erik Hagen og Kjell Inge Røkke og alle disse slipper formuesskatten? Vil vi ha mer midlertidige ansettelser? Er det det vi ønsker? Vil vi ha liberalisert arbeidstidsbestemmelsen i arbeidsmiljøloven sånn at alt skal individualiseres? Er det at folk flest vil ha den politikken som virker og til dels NHO og andre arbeidsgiverorganisasjoner ønsker? For når de snakker om mer fleksibilitet, vet du hva det handler om? Jo, det handler om at de skal ha mer individuelle retninger på arbeidstidsspørsmål og alt. At de tillitsvalgte ikke lenger skal på vegne og være representative for sine arbeidskamerater i å være med å lage arbeidsplaner på denne bedriften. Det er det de mener med fleksibilitet, blant annet. Så mener en annen ting, at hvis du skal jobbe skift eller turnus og sånn, så skal du helst ikke ha noe ekstra for det. Altså de vil fjerne også alle ubekvemstilleggene som ligger knyttet til disse type arbeidstidsordninger. Jeg registrerer at
Kristin Skogen Lund, som jeg kjenner godt. Og som jeg sikker på at LO skal få sånn sett et godt samarbeid med, som ny sjef i NO. Vi har ønsket hjertelig velkommen. Og vi har allerede begynt å ha møter. Men jeg registrerer også at hun er klar på en annen ting. Hun vil ha regjeringsskiftet. Det var et av de første budskapene hun kom med. Det har jeg selvsagt full rett til. For LO mener jo at vi helst bør fortsette med den regjeringen vi har. Men de har vært veldig opptatt av lenge at det ikke skal være politiske. Men jeg bare konstaterer at hun er klar på akkurat det spørsmålet der. Så er det mange ting vi kunne snakke om, hva vil konsekvensen av borgerlig politikk bli. Mitt problem, det er jo at Høyre på sin måte har pakket politikken sin inn i bomull. Det er veldig usikkert hva de egentlig mener om en del viktige sentrale spørsmål, også innenfor arbeidslivspolitikken. Vi er selvsagt glad for at de nå verner fagforeningsfradraget. Men vi konstaterer at FRP, de vil gi fradrag for alle andre enn LO-medlemmene. Fordi at vi gir støtte til politiske partier. Vi har ikke registrert at de ønsker å ta fra arbeidsgiverne fradrag. Eller andre private eiere som gir støtte til FRP og Høyre. At de heller lenger ikke skal kunne ha den retten de har i sine regnskaper. Så vi må bare konstatere at det er igjen et forslag fra FRP til å angripe spesielt LO i denne sammenhengen. Men det som med den bilde som vi nå ser, hvor Venstre og FRP, hvis jeg holder meg til arbeidslivspolitikken, er veldig klare, og Venstre har jo nå, holdt på å si, gått nesten til høyre for FRP, og de er i hvert fall i konkurranse om hvem som er verst. Og de skal jo da regjere med Høyre, som prøver å gå mot midten, og gi inntrykk av det. Det som er mitt problem når jeg får det spørsmålet, hva mener jeg om det? Ja, jeg mener at det er høyest usikkert hvem politikk de i realiteten vil føre. Vi har sett erfaringene fra Sverige, og vi kommer til å høre litt om det senere i dag. Men hvis vi tar dem i forhold til hva de har gjort så langt, hva de har sagt i Stortinget, hva de har stemt i Stortinget, så har de pina dø med dårlig rekord på det. De har dårlig troverdighet på disse spørsmålene. Og da er jo den usikkerheten hvilken økonomisk politikk og hvilken politikk innenfor arbeidsliv vil de da føre i samarbeid med FRP. For FRP skal jo også ha innflytelse på politikken. Og når vi bare konstaterer at de snakker jo ikke om den politikken de skal føre. Det var et intervju her i en avis som tydeligvis var veldig interessant. Da snakket de seg sammen. Og Jan Tore Sanner, han tok gjerne en kaffekopp og diskuterte politikk. Men Skei Grande, hun regnet med at hun måtte bøtte med vin for å snakke med Siv Jensen. Det var liksom det interessante politiske bildet, hva de skulle drekke når de skulle snakke politikk. Det vi vil ha, vi vil vite hva slags politikk de skal reelt sett føre. Hva det betyr for LOs medlemmer. Hva det betyr for folk flest. Vi vil vite hvordan de skal hente ut de store skattelettelsene som de nå lover. Selv om Høyre der også har liksom blitt litt mer ullen, så er jo Fremskrittspartiet rimelig klare fortsatt. Naturbygg-Gjedde i Oslo sier at det skal gi store skattelettelser ned på bunnfradraget, ja, det er jo flotte greier. Vi har hørt det før.
Men så sier han en ting til. For da kan vi få ha lavere lønn. Ja. Vi skal få skattelettelse, og så skal vi sette ned lønningene i tillegg. Sånn at det jamnes ut. Hvem er det som tjener på det da? Jo, du tar statens inntekter, men det blir billigere for arbeidsgiverne. Jeg sier ikke at ikke vi har en problem med et høyt kostnadsnivå i forhold til konkurrenter og sånn ute. Det er ikke det dette handler om. Men jeg har ikke registrert at når de skal gi skattelettelse til de rikeste i Norge, gjennom formuesskatten og andre tiltak, arveavgift for den saks skyld, så har jeg ikke hørt at de da stiller krav til Stein Erik Hagen og de gutta der skal gå ned i lønn. Det kommer de ikke til å gjøre heller. Det er bare et lite bilde på at de tenker jo helt annerledes når det gjelder folk flest og i forhold til hvor du skal hente ut de store skattelettelsene. Og det skal veldig mye til å ha tiltro til dere at ikke de store skattelettelsene som varsles ifra den borgerlige fløya vil gjøre noe med fordelingspolitikken. For skattesystemet er jo et av de viktigste fordelingsverktøyene vi har. Og jeg er ikke i tvil om at det blir ikke lønnstagerne som blir vinneren i den sammenhengen. Men i tillegg så skaper det en stor usikkerhet i forhold til hva betyr dette når de skal redusere statens inntekter i så stor grad. Hva betyr det for kommuneøkonomien? Hva betyr det for helsesektoren? Hva betyr det for de viktige velferdsordningene som skal finansieres og hvor utfordringene ikke blir noe mindre fremover? For hvis du ser reelt på hva som blir utfordringen i Norge, det er jo at de utgiftene som vi her snakker om når det gjelder velferdsstaten, de blir jo bare større igjen. Utfordringen er jo bare enda større i fremtiden enn de er nå. Hvordan kan det være forenlig at når du skal ta ut så mye av statens inntekter og samtidig si at du skal øke velferden? Er du troverdig da? Eller betyr det at du skal få skattelettelse i den ene enden, og så må du finne deg å betale mer for de tjenestene i andre enden? Jeg er jo redd for at det er den utviklingen vi fort kan komme til å se, hvis det er den politikken som skal råde fremover. Så skal jeg ikke ta de der kravene dine en gang til, Anniken? La meg ta en ting til, som i hvert fall jeg synes er ganske alvorlig. Og det er de signalene som kommer når det gjelder Statskraft, blant annet. At de er imot dagens ordning som går på hjemfall, det har de signalisert hele tiden, så det er ikke noe overraskelse. Men bare husk på at dagens ordning, det kom jo som et resultat at Hydro varslet, altså gikk til sak, for de mente seg at det var konkurransedreining, den måten det gamle hjemfallsregimet kom på. Og da hadde man for så vidt to valg når ESA kom tilbake og sa at enten så må dere gjøre disse vannkrafta og denne fenomenale ressursen i statens eie. Alt sammen, unntak av 6-7% som var utenfor dette regimet. Ellers må de åpne fullt ut med like konkurransevilkår. Og vår frykt den gangen var jo at en del av dette da ville komme på salg. Vi har jo ikke noe mot, ville ikke hatt noe mot om vi hadde hatt en ordning hvor Hydro og Elkem, våre store industribedrifter, kunne eid mer av krafta. Hvis det gikk til industriell utvikling i Norge. Nå kan de altså eie 30% også innenfor dagens regler, og de har mye egenkraft fortsatt. Men det av vår frykt var jo at vår vannkraftsektor skulle settes på salg til de store europeiske kraftselskapene, for det er ikke så veldig mange som kunne ha ressurser til å kjøpe dette. Da ville dette bli i utenlandske eier.
Og jeg mener at energien og vannkraftsektoren i Norge, vannkraften våres, det jo den viktigste naturressursen vi på mange måter har. Den fornybar, og det jo en miljøressurs som gjør at Norge står i en helt særstilling når det gjelder å levere energi til industriell produksjon. Så vi heldige at vi har mye fisk. Nå renner altså det over av fisk, Jens. Det et annet område som, Lisbeth, som vi nødt til å ta på alvor nå. Hvordan skal du lage nå en politikk som gjør at de som leverer fisken, leverer fisken til anlegg på land, som kan videreforedle den, skape arbeidsplasser og verdiskapning på land? Jeg tror det Jens, at det Arbeiderpartiet som må ta det der grepet, og ha den dialogen med det næringslivet og de som fisker, og legge reguleringer som gjør at vi får dette til. Men da må vi spille på lag, altså. Vi må se nå hvordan kan vi gjøre det i fremtiden, komme litt ut av skyttegravene og ta en reell diskusjon. Vi i god dialog med Lisbeth og dere på dette her. Vi gjør det i samarbeid med våre forbund og tillitsvalgte ute. Men vi har bare et mål. Mer videreforedling av denne fenomenale ressursen i Norge, og i særdeleshet i de nordligste fylkene. Så skal jeg avslutte nå, men det mange som spør seg nå med de gallupene og alt, har vi nå trua på? Da la meg ta et punkt til. For det noe som vi også må ta alvorlig. Det dette med heltid, deltid og likestilling. Fordi at mange av disse tingene som de borgerlige vil innføre og liberalisere i arbeidsmiljøloven i andre sammenheng, med støtte fra arbeidsgiverne, det vil i hovedsak ramme kvinner. Lavtlønnsyrkene, deltidsarbeidende kvinner i privat og offentlig sektor. De borgerlige vil ha mer av det. Og det betyr mindre likestilling, større forskjeller i lønninger og vilkår. Det må jo vi ha en klar politikk på og motarbeide. Derfor kampen om frivillig, altså ufrivillig deltid like viktig nå, selv om det kommet og vi har gjort mye, så har vi fortsatt en jobb å gjøre på det området. Og husk på det! I den norske samfunnsmodellen i dag så det sånn at vi har høy yrkesdeltagelse blant menn og kvinner. Det har vi også fordi vi har full barnehagedekning, som kanskje det eneste land i verden. Jeg var i Filippinene for noen dager siden. Og når du reiser litt rundt i verden, reiser lenger enn til Europa, så stiller du deg mange ganger spørsmålet. Fy fanken, altså mye vi tar som en selvfølgelig, som ikke man kan drømme om engang, når du bare veger deg litt lenger utenfor grensene. Men vår samfunnsmodell jo nå bygd på full yrkesdeltagelse blant menn og kvinner. Ta en barnefamilie. Hvordan skal de kunne eksistere økonomisk med hus og bil og barn, hvis ikke begge i arbeid? Det en forutsetning, det. Vi har lagd en samfunnsmodell i Norge som forutsetter at vi i arbeid alle sammen, for å kunne være med på den økonomiske festen. Og da må vi legge samfunnet til rette for det. Da kan vi ikke lage arbeidstidsordninger, dere, som tilpasset en svensk sykepleier eller noen som kommer fra et annet sted, som kommer til Norge for å jobbe beina seg i 3 eller 4 uker, og så reiser de igjen. Vi må jo ha arbeidstidsordninger som gjør at disse familiene kan fungere både i arbeid og i privatlivet og i familien og være en del av samfunnet. Det det vi må. Og så snakker mange om, altså det ikke noe fleksibilitet i det norske arbeidslivet, sånt noe tull. Når jeg går til julemiddagen, dere, til jul i år, setter dere ned, bruk 2 minutter. Tenk på alle som jobber da, for at vi andre kan sitte og spise med juleribba i ro og fred. Tenk på mange som jobber da, dere, for at våre eldre skal få den omsorgen de har krav på. Også på julaften. Alle de brandmennene som i beredskap, eller politi eller andre,
for at samfunnet skal fungere. Det handler også om det. Og så er spørsmålet, har vi trua på at man kan vinne valget en gang til? Ja, for meg så er det i alle fall helt klart og åpenbart at vi må ha et sterkt Arbeiderparti. Og derfor er det så viktig at vi diskuterer politikken igjen, så at vi også kan lage en faglig politisk strategi. Men vi må jo bruke våre ressurser og våre krefter. Og jeg er ganske så sikker på at når vi nå går inn i valgåret og begynner å diskutere politikk, for det er det som må til, vi må få stilt krav også til at de viser hvilken politikk de skal føre den borgerlige i forhold til en rødgrønt alternativ. Men det er jo ikke noe tvil om at både det fagligpolitiske og den dynamikken som ligger i det, det har vi vist gang på gang at når vi begynner å og mobilisere, så er det store krefter som settes i gang. Og jeg velger å være optimist, ja. Jeg velger å være optimist. Men det kommer ikke av seg selv. Vi må gjøre jobben. Vi må gjøre jobben hver dag. Og vi har nå en medlemsdebatt gående som forberedes til kongressen, men som også er opptakten til stortingsvalget. Vi er allerede nå opp mot 80 000 innspill. Allerede, Øyvind, tidlig i debatten. Så det begynner å bli stort engasjement ute, og dette handler også om politiske spørsmål. Hva er det medlemmene i LO stiller som krav? Hva er de opptatt av? Det er også viktig å få fram for oss. Så vi får bare brette opp armene, ha trua. Vi har vist det gang på gang at hvis vi mobiliserer og har en god politikk, har gode svar på hvordan vi vil utvikle dette fenomenale landet også i fremtiden med de ressursene vi rår over, så er jo den politikken velgerne tross alt har vilt hatt frem til i dag. Spørsmålet er jo om de har egentlig endret så veldig mye på det bildet. Jeg tror faktisk ikke det. Så vi må gjøre jobben. Brett opp armene. Og så ønsker jeg Arbeiderpartiet lykke til, jeg, så kan du ønske meg lykke til etterpå.